Vi skal dividere 14 med 70. Det blir helt sikkert et tall som mindre enn 1, for 14 mye mindre enn 70. Vi kan jo se med en gang at 70 går opp i en nullgange, og 70 går heller ikke opp i 14 i det hele tatt. Derfor har vi tilføyet noen decimale bak 14. Nå kan vi se 14 som 140. Pass på, komma kommer rett under hverandre her. Hvor mange ganger går 70 opp i 140? Det går 2 ganger opp i 140. Og 2 ganger 70 140. Vi trekker fra og får 0. Vi nå ferdig, og da har vi funnet ut at 14 delt på 70 lik 0,2. Vi kan nå lage et litt mer komplisert regnestykke. Vi skal fremdeles dele. La oss dele 16 på 25. Det kanskje litt mer krevende. Fem går hverken opp i 1 eller 16. Da føyer vi til 0. Pass på komma der og der. 25 ganger 400. 25 ganger 6 er 150. Det går altså 6 opp i 160. 6 ganger 25 150. Vi trekker fra 160 minus 150 10. Så da trekker vi ned enda en 0. Endrer ikke verdien. 16 det samme som 16,00. Hvor mange ganger går 25 opp i 100? Det går 4 ganger opp. Så trekker vi fra 100 minus 100, det 0. Oi, det ble litt, du ser ikke det, men du skjønner at 100 minus 100 0. Da har vi altså funnet ut at 16 delt på 25 lik 0,64.